Hej Morsen, Borgarstjør, han første øtlån hjertet et lukk ved Nudje Skøytebreidene. Takk for det. Dette en stor dag for havna. Så avgjørst, dette er noe som vi har glett å lanse til, og nå tar vi det avgjørende, og det ikke kjøtteisene. Fra det vi sa det ja til å komme på Santa, ja, det rett. Første skøytebrød i landet, og kan det huske at bygda folk kommer enda en eisende skøyta? Så avgjørst, det var vanlige kurser reisende, og jeg vet om flere skoler, vi alle har åpnet så løs at fyrapartner kanskje fra 2 til 1, fyrapartner kunne skoler rundt alt landet, eller badnagere kommer til havner, og standa av skøyten. Det er det velkommen til. Og så er det lykkes som allmenningen teker vi fra kl. 3 til kl. 20 kveld. Så lykkes som at alle har mulighet til å slippe fra med. Så det har gledet dere til, jo. Jeg vanlig alle føringer kommer til havner nå, og standa av skøyten. Avgjørst. Priser for å standa av skøyten og ikke leie skøyter, helt rymelig. Hvordan henger det sammen? Ja, vi halda det at skulle ha mulighet. Man skal ikke huske om at det kostar for nek for en familie eller barnefamilie. At skulle ha mulighet til at røyne skøytene. Det kostar 20 kroner å slippe inn. Det halda vi det rymelig. Hvis vi skøytene vi kostar 20 kroner hvis du skal leie skøytereisene. Så vi gjør på den måten at det skal være familierst. At skulle ha mulighet. Og skal se oss utenfor. Hej, det var ikke tås om endelig Skalatrø, ta i dag mangler parkeringsplass i Midtbøynen. Hvor valgte Skalatrø ikke også andre steder i Bøynen? Jeg skal si at det har nekva å si at vi trivnavnet i Midtbøynen, tror jeg hukser vi på handlamålet på samme som vi gjør i Jolabøyen midt av Vaklen. Og her får resten av parkeringsplassen av oss av tog. Nå tar vi nok parkeringsplasser enn av oss av tog. Men jeg alltid er verden til at vil man parkere her i havn og nærheten av Midtbøynen, så er ikke langere enn affæren igjen i Gundadel, for eksempel. Her har vi flere 100 parkeringsplass, og her stander det tom. Her er ønsken. Tøy man vil være så nær arbeidsplassen, eller her som man skal, så nær som mulig. Jeg hadde tatt gjerne ønsken vi sagt her, hvor jeg utfører skøyta. Lett dere røre åkne sinter, og ta det positivt. Genka 5 minutter i Gundadel om man er med på inn, i Islands. Nå er dette størst avtak for havna. Husker du om andre tiltak? Anke vet, vi tar alltid også surprise eller man. Anke vet hva vi finner på at det neste. Kanskje neste år så er en bobla ut iver alt det her, eller vi det har kanskje en innadora. Jeg råkker hette startskottet til næga som kommer å være her i Førjen, og hette smittet kanskje ut av bygda eisene. Og jeg anker løt jo hette være nødt til utdannelsesgrein i Førjen. Du har sagt langt nå hva vi det har en førska skøyteskjøttene, og det er alltid fantastisk. Og jeg vet om skjøttene som er i Danmark, som er føringer. Det du vel, og jeg alltid at det ligger ui åkken eisen, at klarer ikke vel i alle heimsøpe, hvor jeg ser sånn eisen. Hei Morsen, Borgarstjør, han hjertet et lukk ved skøytebanen. Takk for det. Jeg var nødt til å røyne breiten eisen nå. Helt avgjørst.